Hei alle sammen. Velkommen til vår første ny video om kapittel 5. Og det er om sentralmål og spredningsmål. Så det er fremdeles statistikk. Det er en del med Excel å gjøre. Og det er å lære om noen begreper som gjennomsnitt, typetall, median, variasjonsbredde osv. For å fullføre en undersøkelse og av alle statistikkene rundt en undersøkelse. Det første begrepet dere skal lære om, det er typetallet. Og da jeg tar denne oppgaven, der Marte Bø er en skiskytter og skjøt i alt 10 skytteserier innen renn hun var med på. Og antall treff var følgende. 5, 4, 5, 3, 4, 5, 5, 4, 5, 3. Så det er 10 observasjonsverdier. Fordi det er 10 skytteserier. Og observasjonsverdier er 5, 4, 5, 3, 4, 5, 5, 4, 5, 3. Så vi skal lage en frekvenstabell. Men først, typetallet, og det dere må huske, det er den observasjonsverdien som forekommer flest. I dette tilfellet øverst, den observasjonsverdien, er antall treff. Så hvilke antall treff forekommer flest? Og da vi ser at antall treff på 5 forekommer 5 ganger, og det er den som forekommer flest. Det vil si at typetallet er 5 treff. Det hadde vært lettere å se om vi hadde en frekvenstabell. Så da vi lager en frekvenstabell, på venstre side skriver vi alltid observasjonsverdiene. Og det vil si antall treff. Og i høyre side frekvens, det vil si antall av dem. Så antall treff, det er bare 3 forskjellige observasjonsverdier. Enten 3, enten 4 eller 5 treff. Og så vi teller hvor mange av disse antall treff det er. Antall treff på 3 er det 2 stykk. Antall treff på 4 er det 3 stykk. Og antall treff på 5 er det 5 stykk. Så for å finne typetallet må vi finne først den frekvens som er høyest. Og frekvens som er høyest, det er 5. Fordi 5 er større enn 3 og 2. Og for å gi svaret til typetallet, må vi finne tilsvarende observasjonsverdi. Det vil si i dette tilfellet antall treff. Og det er 5 antall treff som tilsvarer 5 i frekvens. Så da, typetallet i denne oppgaven er 5 treff. Fordi det er observasjonen som er høyest frekvens. I gjennomsnitt, den er lettere å forstå. Det er summen av alle observasjonsverdier delt på antall observasjoner. Så summen av alle treff delt på antall skytteserier. Så hvis vi legger sammen alle antall treff, får vi 43. Og det er 10 skytteserier, så vi deler med 10. Og vi får 4,3. Så hun hadde 4,3 i gjennomsnitt. Nå vi skal se hvordan vi gjør dette i Excel. Men jeg skal ta en annen oppgave der i A-kolonnen er det karakterene 25 elever fikk i en prøve. Når vi har en liste over noen observasjonsverdier i disse tilfellene, karakterene, skal vi se hvordan vi gjør for å finne gjennomsnitt og typetall. Gjennomsnitt, vi begynner alltid med lik, og så vi skriver gjennomsnitt, og så kommer forskjellige formler. Og vi tar den første, og jeg trykker på den. Jeg markerer hele listen, så fra A1 til A25, og så jeg lukker parentes. Enter.
Så i gjennomsnitt fikk elevene 3,24 i karakter. Typetall. Når vi har en liste, er det enklest å bruke modus multi. Så modus. Jeg skriver, begynner å skrive modus og kommer disse forslagene. Jeg tar det nummer to, modus mult. Jeg trykker på den. Og da jeg kan markere også hele kolonnen A, eller jeg kan skrive at det er alle karakterene fra A1 og til i Excel, det er disse to punkter, til A25. Og så dere ser at hele listen blir markert i blå, og så jeg lukker parentes. Enter. Så typetallet er 3, så det vil si typetallet er karakter 3. Ikke bare 3, men karakter 3. Fordi det er karakter 3 som flest elevene har fått. Veldig viktig å skille at typetall, det er alltid en observasjonsverdi, det er ikke et antall. Nå, hva skjer om vi skal ha en frekvenstabell? Hvordan skal vi finne gjennomsnitt eller typetall? Ok. For å finne frekvens, skal vi bruke en formel. Så, vi skal lage en frekvenstabell. Og for å lage en frekvenstabell, må vi telle hvor mange elever har fått karakter 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Og det kan vi gjøre det hvis vi sorterer hele listen, men vi kan bruke funksjoner i Excel som hjelper oss til å finne dette så fort som mulig. Så jeg setter meg i G2, og jeg skal finne hvor mange elever har fått karakteren. Så jeg skriver alik, og så antall. Og da får jeg disse forskjellige formlene. Og jeg tar antall hvis. Da jeg må markere området, jeg ser hva den funksjonen understår. Men, da jeg må markere området, og så må jeg punkt kolon, og så vilkår, det vil si karakter 1. Lukke parentes, enter. Så det er to elever. Da jeg gjør det samme for de andre karakterene. Vi kan ikke kopiere nedover, fordi det skal endre tallene til cellene som er i kolonnen. Og da blir det feil. Så antall. Hvis jeg markerer det området. Og så punkt kolon. Og så karakter 2. Enter. Jeg gjør det samme med de andre. Alik antall. Jeg tar hvis. Jeg markerer. Beklager. Jeg markerer det området, sånn, punkt kolon, og så karakter 3. Lukker parentes, enter. Jeg gjør det samme her. Antall. Hvis. Markerer til en, fra 1 til 7, A25. Punkt kolon, mellomrom, karakter 4. Enter. Alik. Antall. Hvis. Jeg markerer det området, punkt kolon, mellomrom, karakter 5, enter, og så alik, antall hvis, markerer det området, punkt kolon, og så karakter 6, lukker parentes, enter. Og i sum skal jeg sjekke om det er 25. Elever. Så da jeg tar autosummer, enter, og så det er 25 elever, så jeg har gjort det riktig. Nå, hvordan skal vi finne gjennomsnitt? Når vi har ikke en liste. Da det vi må gjøre, vi må alltid ha en kolonne når vi har en frekvenstabell og vi vil finne gjennomsnitt, da vi skal gange frekvens med karakter i dette tilfellet, det vil si frekvens og observasjonsverdi. Og hvorfor det? Ja, fordi vi har to elever som fikk karakter 1. Så summen for disse to elevene, det er 2 ganger 1, eller 1 pluss 1. Men vi skal bruke multiplikasjon her.
Derfor vi multipliserer verdiene i G-kolon med verdiene i F-kolon. Så to elever som fikk en. Så hva er summen av disse to karakterene? Det er to ganger en. Er lik. Så det vil si F2 ganger G2. Så disse to elevene, summen av deres karakterene er 2. Nå vi har fem elever som fikk karakter 2. Hvis vi tar summen, vi får 10. Men da vi kan bruke den multiplikasjonen. Så 5 ganger 2, det vil si F3 ganger G3. Og vi skal gjøre det samme for hver linje. Så da kan vi kopiere nedover. Slik. Nå jeg skal ta summen i H8 ved å bruke 8 summer. Sånn. Så summen av alle karakterene er 81. Ok? Og nå jeg skal dele med antall elever, som er 25. Så da jeg skriver alik, 81 som er H8, del på 25 som er G8. Enter. Og vi får 3,24 det samme. Når vi har typetall i en slik frekvenstabell, må vi bruke denne formen. Alik, x, oppslag. Og da dere må lære det. Og da jeg må starte med størst. Og da jeg må markere, og det jeg markerer, det er fra G2 til G7. Beklager. Fra G2 til G7, og så punkt og kolon. Etter det skal jeg skrive, jeg må lukke parentes, beklager, fordi det var størst. Jeg må finne den største verdien fra G2 til G7. Ok, det er for å finne typetall. Og så punkt kolon. Og så jeg markerer igjen denne ikke F2, men G2, G7 igjen. Og så punkt kolon, og så nå jeg markerer fra F2 til F7, så det som er under karakter. Og så jeg lukker parentes. Enter. Og da får vi 3. Så jeg skal gjøre det en gang til. Så alik, så x oppslag. Jeg trykker på den. Nå jeg må skrive størst. Velge det området, så hvilken frekvens er størst, så jeg markerer alle frekvensene. Så det vil si G2 til G7. Jeg lukker parentes. Og så punkt kolon. Og så jeg markerer igjen denne området. Punkt kolon og mellomrom. Og så jeg markerer alle observasjonsverdier. Sånn. Lukker parentes. Enter. Og da får vi 3. Så det var det. Takk for meg.